Boka starter med et individperspektiv og snakker direkte til leseren og til studenten. Det første som blir tatt opp viktigheten av å bruke utdanningen til å utvikle kunnskap som kan føre til klokskap. Og viktigheten av diskusjoner, skrive tekster for å utvikle sin evne til å resonere, begrunne og argumentere, for det forventes av en profesjonsutdannet. Og gjennom studiet så kan en student utvikle ikke bare kunnskap, men også legge grunnlaget for å utvikle klokskap. Og klokskap handler om hvordan vi bruker kunnskap. Del 1 tar også opp hva en profesjon eller hvordan det kan bli oppfattet, og hva det vil si å være profesjonell. Det handler om forventninger til profesjonen, det handler om ansvar, det handler om nødvendigheten av å utøve skjønn, det handler om godt og dårlig skjønn. Det handler om å utvikle både praktisk og teoretisk klokskap, slik at vi igjen kan bli profesjonelt kloke. Et eget kapittel i del 1 handler om den gode profesjonsutøver, og et annet handler om verdier og personlig kvalitet. Del 1 hadde fokus på individnivå. Del 2 har fokus på gruppenivået, samspill og arbeid sammen med andre. Temaer som tas opp da blant annet ulike holdninger til samarbeid, utfordringer med samarbeid, energitap i samarbeid, hvordan samarbeid kan gi energi. Det handler om psykologisk trygghet i team, om mestringsforventninger og betydningen av mestringsforventninger, relasjonstenking, empati. Del 2 tar også opp hvordan vi skal bli bedre sammen, kan bli bedre sammen gjennom lagutvikling og felles læring. Hvordan vi kan utvikle oss i retning av å bli et lærende fellesskap, et profesjonelt læringsfellesskap, og hva som kjennetegner det, og hva som kjennetegner arbeidsplasser som utvikler seg i retning av å bli lærende organisasjoner. Del 2 har også et kapittel om samtaler og møter i arbeidslivet, hvordan de kan gjennomføres og forbedres, både fysiske møter og digitale møter, og medarbeidssamtaler, kollegasamtaler, utviklingssamtaler og lærende møter. Og mye av det stoff som studenten kan lese selv. Del 1 har et individfokus, del 2 et gruppefokus, og i del 3 kommer vi over på organisasjonsnivået og forstå den virksomhet man jobber i en organisasjon, og forholdet mellom seg selv og den virksomheten en jobber i. Hvis del 1 passer godt i tidlig et lengre studium, så passer del 3 senere, når studenten nærmer seg den tid man skal ut i praksis, eller man skal ut og søke jobb. De aller fleste som tar en lengre utdanning skal ut og jobbe i en arbeidsorganisasjon. Men ikke alle utdanninger kvalifiserer til det. Da bør du kunne noe om forholdet mellom deg og virksomheten. Om frihet, om forpliktelse, om tillit, om
utfordringer med å utøve skjønn, om forholdet mellom autonomi og individuelt spillerom og forpliktelse til fellesskapet. Du bør kunne noe om styringsformer, om prosedyrer, om retningslinjer, ikke i detalj, men hva slags betydning det har, og hva slags dilemmaer slike forhold kan skape når man skal utøve sin profesjon, og bli nødt til å gjøre mest mulig kvalifiserte vurderinger i oppdukkende situasjoner, som vanskelig finner sine svar i retningslinjer bestandig. Retten til ytringsfrihet tas opp, lojalitet, makt, tillit og rett og plikt til å si fra. Vi tar opp hva som kjennetegner arbeidslivet i Norden, den norske samarbeidsmodellen, retten til ytringsfrihet, forventninger om lojalitet, makt og tillit og styringsformer, og hva slags konsekvenser det kan få for den enkeltes profesjonsutøvelse. Vi tar også opp organisasjonskultur, hvordan den vokser fram på godt og ondt, og hvordan man kan jobbe med å utvikle en ønskverdig kultur på arbeidsplassen. Vi kommer også inn på betydningen av følelser og forholdet mellom det mer emosjonelle og det mer rasjonelle og kognitive i yrker hvor man jobber tett opp mot brukere, kunder, elever, pasienter, barn osv. Og de dilemmaene man blir satt i når man skal håndtere situasjoner som gjør at man kommer i klemme mellom forventninger og mål ovenfra, og verdier og en profesjonsformål. I slutten av del 3 kommer vi også tilbake til klokskap, og hvorfor klokskap er viktig i dagens arbeidsliv, ikke minst for de som har en lengre utdanning, som er blitt del av en profesjon, som forventes å vite hva en gjør, og kunne begrunne hva en gjør. Og derfor er det ikke nok med praksis, men det er heller ikke nok med teori. Vi trenger å utvikle en profesjonell klokskap, og til det trenger vi både teoretisk kunnskap som kan utvikles til teoretisk klokskap, gjennom refleksjon, samtaler, diskusjoner, og vi trenger praktisk klokskap som kan utvikles ved å skaffe seg ulike erfaringer som gir god mulighet til læring og utvikling, og så igjen reflektere over det. Og det er et av hovedpoengene i denne boka. Til slutt en kort del 4 som handler om utvikling innenfra. Og det er også et kapittel som godt egner seg for senere ut i et studium, hvis det er et lengre studium, når man skal ut i praksis og kanskje observere hvordan jobber man i den virksomheten man nå er i. Hvordan jobber en sammen i profesjonelle læringsfellesskap til beste for de man skal jobbe for. Profesjon og organisasjon har blitt brukt som pensumbok i en rekke forskjellige profesjonsutdanninger, og den har vært brukt i mange ulike etter- og videreutdanninger. Det er også lagt stor vekt på at boka skal være pedagogisk i innhold og i form, og lesevennlig, slik at den også kan egne seg godt til selvstudium.
Det vil også bli PowerPoint-presentasjoner tilgjengelig for undervisere.